fikk høre 11. time. Hvordan vil du karakterisere musikkstilen hans? Nei, altså det er i utgangspunktet vise, men med isletter av blues og rock. Og artisten selv, han kaller det jo kystrock. Og i flere av sangene så hører vi en klar inspirasjon fra sjøen og havet og båtlivet. Altså han bruker en del elementer, han bruker vann mye i bakgrunnen i produksjonen, som gjør en sånn maritim stemning på veldig mange av sangene her. Bjørn Peder Johansen har laget 11 av melodiene selv. En av de så har tekstforfatteren Ken Brandmo vært med på å lage. Og så er det dette sporet TD, som er en omarrangert versjon av en sang som Johansen hadde som lydspor i ungdommen sin. Selvfølgelig så er det en noe vekslende kvalitet på melodiene her, men på sitt beste, som i Billy Blues, Underlig og Den du elsker, så er det bare vellyd. Men når han har jobbet med albumet i 2 år, så skulle jeg ønske at det var et mer helhetlig kvalitet på alle låtene her. Kuttet Bestefar Rodd virker ganske malplassert og har på en måte ikke noe melodisk nerve. Samtidig så er det noe sånn teatralsk over fremføringen som er en mellomting mellom oppramsing og visking, og som på en måte fungerer som kunne fungert som et ekstra spor på platen og vært kutt nummer 13, men her kommer det allerede som nummer 5, og da virker det i hvert fall på meg som en stopper. Men heldigvis så kommer visen inn i det og setter oss på spor igjen, og vi kan jo høre litt på den. Du skulle vel aldri ha gjort det du gjorde, sagt vart nok sagt den dagen du for. Trør feil og ramla er langt fra på topp, har fått noen sår og litt eller kropp. Men inni deg er du den samme. Skal møte mer. Glør fra et bål og en sang fra en leir. Flott og du bøgd og sjøsatt på flå. Kan du minnes henne? Du har nevnt at det er litt ujevn kvalitet på sangene, Atle Bredal. Hva med produksjonen? Ja, produksjonen er det Erlend Gjertsen og Svein Schulz som har stått for, og de får en sånn velfortjent takk for uendelig tålmodighet i omslaget. Og Johansen sier at han har hatt veldig mange innfall og ideer som de har hjulpet han med å ta ned. Og det tror jeg er litt av nøkkelordet her med denne produksjonen, at de har brukt veldig masse lyder, for eksempel vann, gå i trapper, åpne og låse dører, nøkkelklirring, altså lyder som du ikke vanligvis forbinder med musikk, har de da gjemt inni dette musikklandskapet. Og dette er med vekslende hell. Jeg sitter igjen med en sånn følelse av at det fikser ideer, mer enn at det på en måte løfter musikkstykkene på denne platen. Og når de skal dra de ut i den mest rockete retningen, så synes jeg heller ikke at det fungerer 100%. Det blir liksom noe puslete over denne her Baby Cool, som skal være den mest rocka låten på platen. Og spesielt vokalen til Johansen står ikke helt i stil, for han har ikke det trøkket som de har klart å skape med gitaren og det øse som er. Det henger på en måte ikke helt ihop. Da fungerer det veldig mye bedre når de stripper det ned og har det litt sånn bluesy. Og vi kan høre på en til. Dette her er Billy Blues. Thank you.
Musikkanmelder Atle Bredal, vi har brukt god tid på Bjørn Peder Johansens nye plate Spesiell, og hva din konklusjon? Nei, det jo en litt ujevn plate, men alt i alt så det en fin plate nummer to, men jeg overbevist om at plate nummer tre fra samme artist blir enda bedre. Dette her blir en grei sekser. 6 av 10 poeng.